Et par siste ting når det kommer til Word. Utskrift er på fil å skrive ut som i andre Office-program. Her kan vi også skrive ut alle sider, eller kun den siden vi er på, markert område, og så spesifikke sidetall. Når vi skriver ut på begge sider eller en side. Sortering. Hvis jeg nå skriver ut flere dokument, så hvis det er sortert, så får jeg ut de tre sidene først en gang, og så en gang til. På usortert så får jeg ut alle første sidene, så alle andre sidene, og så videre. Det er også stående og liggende papirretning, størrelse, og marger, og så videre. Og hvor mange sider per ark. For eksempel hvis du vil ha så et stort dokument, og du ikke vil bruke så mye ark, så kan du velge å vise eller skrive ut flere sider på samme arket. I tillegg så har vi en hjelpefunksjon på fanen hjelp, også det store spørsmålstegnet. Så hvis de står fast på noe, for eksempel kanskje de setter innholdsfortegnelse, så søker de på innholdsfortegnelse. Referanse, opprett biografi, opprett kildeliste, kryssreferanse, og så videre.